Det å skrive en god kode, det er en av de beste følelsene man kan føle på. Altså. I dag så er verden veldig digitalisert, så du trenger både ingeniører med ingeniørkunnskap og ingeniører med datakunnskap. IOKT er jo da et sivilingeniørstudie. Det som gjør det unikt er at det kombinerer både de klassiske ingeniørfagene som fysikk, matte og mekanikk. Men det har også mye av datafagene, som gjør at du får en god breddekunnskap innenfor det klassiske ingeniør og datateknologiingeniør. Og det gjør at du kan bli en god brobygger mellom de to verdenene. Da. Så det er veldig åpent, og du får testet deg veldig frem i to år før du trenger å velge en retning. Og det synes jeg i hvert fall var veldig fint etter videregående, når du egentlig så vidt visste hva en ingeniør var. På tredje året så får man egentlig velge akkurat det man vil. Man kan ta de fagene man ønsker fra nesten alle sivilingeniørlinjene, og da på en måte designe sin egen mastergrad. Det som er litt greit er at selv om det virker som at du blir veldig potet, og at det er veldig bred kunnskap, så har man også muligheten til å for eksempel gå veldig spesialisert, da. Og faktisk velge ja, kanskje bare robotikk innenfor det medisinske feltet. Ellers kan du fortsette å være så bred spektret du ønsker. Studiemiljøet på IOKT, det er veldig bra. Det er en kjempehyggelig gjeng. Alle er med, alle hjelper deg, alle er sosiale. Du kan gå inn på kontoret som vi har her, hente deg kaffe og sitte der og snakke med hvem som helst, egentlig. Det gjør det veldig trygt og veldig gøy å være student her. Det er mange jeg kjenner som har jobb før de er ferdig på studiet. Jeg tror det som gjør oss veldig attraktive i arbeidsmarkedet, at vi har jo den kunnskapen fra det tradisjonelle og det gamle, og det nye og det digitale. Jeg ser for meg at drømmejobben min blir å kunne styre og programmere en robot. Altså noe sånn ute i verdensrommet har vært stilig. For eksempel energiløsninger rundt hav, synes jeg hadde vært ganske kult.